Arbeiderpartiet advarer mot at kommuner selger aksjene sine i kraftselskap. Herøy kommune i Møre og Romsdal har solgt seg ned i kraftselskapet Tussa. Andre kommuner lurer på å gjøre det samme, og andre har gjort det før dem. Mani Hosseini, stortingsrepresentant fra Arbeiderpartiet, du kom med denne advarselen i Nasjonen. Og hvorfor er dere bekymret? Vet ikke kommunene hva de driver med? Har vi ikke lokaldemokrati? Jo, det har vi absolutt. Siden i fjor, valget i fjor, så har flere kommuner blitt overtatt av Høyre. Og det vi ser med stor bekymring, det er at flere av disse kommunene nå enten har lagt ut sine kraftaksjer til salg, eller vurderer å gjøre det. Og hva er bekymringen? Bekymringen det er at det kan bidra til at vi en, mister kontrollen over kraften vår, to, at vi går glipp av store inntekter til fellesskapet, til skole og velferd, og tre, at det gir ikke mening i en tid med knapphet på kraft og krig utenfor våre landegrenser, at vi skal drive og få mindre kontroll over krafta i en tid hvor jeg er ganske sikker på at Norges befolkning vil ha mer kontroll over krafta. Ja, da hadde de vel stemt på Arbeiderpartiet i kommunen da? Ja, du kan si at det var dessverre ikke en stor sak i kommunevalget at hvorvidt man skulle selge disse kraftaksjene eller ikke. Men nå ser vi resultatet, og det jeg er bekymret for, at dette kan være en forsmak av hva vi kan forvente oss av Høyre dersom de vinner regjeringsmakt neste år. Ove Trellevik, stortingsrepresentant fra Høyre. Dere sitter jo begge i energikomiteen der. Desperat kaller du utspillet også i Nasjonen. Hva er det desperate ved dette ønsket om å ha hendene på rattet? Ja, vi har jo hendene veldig på rattet i norsk kraftpolitikk i dag. Og det er jo slik at private aktører kan eie i norske kraftselskap cirka en tredjedel av kraftselskapet. Men det er jo ikke noe på en måte katastrofe om vi får inn flere og bredere eierskap inntil 30% i energisektoren. Tvert imot så vil det berike energisektoren på mange måter. Og det er jo ikke sånn at vi mister kontroll over kraften for det om vi får inn et mangfold av litt flere eiere. Det får heller ikke utfordringer med økonomien, fordi at det er akkurat det samme inntektssystemet som gjelder. Og vi får heller ikke mindre kraft. Tvert imot så vil det bety at du kan få mer kraft. Hvis du får kapitalsterke eiere med på laget, så er villige til å satse. Så er det mange kommuner i dag som er største motivasjon som kommunestyret har, det er å få utbytte til å saldere budsjettet. Jeg har selv vært representant for en eierkommune, og det viktigste kommunen bidro med, det var spørsmål om hvor mye vi kunne få i utbytte. Så dette kan jeg veldig godt, og det er ikke slik at det er noe trussel, hverken for å miste kontroll på kraft eller ikke. Norsk vannfall er norsk eiendom og norske rettigheter, og det kommer til å bli i all evighet. Trellevik, opplyser oss, du kom med tallet 30% som kunne selges. Hvor kommer det fra? At eierskapsbegrensningene i et kraftselskap i dag er slik at du kan at private aktører kan eie en tredjedel i et norsk vannkraftverk. Og da, Mani Hosseini, hva er risikoen da når det er satt en sånn begrensning 30%? Og i dag er det altså 8% av vannkraften er eid av utenlandske selskaper, 4% av norske private. Det er helt riktig, og det er fordi vi har hatt kloke politikere som har sørget for at vi har kraften på offentlige hender. Men ikke kloke nok da? Jo, det mener jeg at vi har hatt klok nok, men at det har vært noe fleksibilitet i forhold til at det skal aldri kunne være privat eierskap mer enn en tredjedel. Det er veldig bra at man har den begrensningen. Men du synes det er for mye? Jeg vet ikke hva Høyre mener om den grensa, men det Ove Trellevik ikke belyser oss om, og snakker om mangfold, det er at når man privatiserer, selger unna kraftaksjer, så vil man i neste omgang gå glipp av store inntekter tilbake til kommunen. Når du selger ned din egen andel, så går du også glipp av store inntekter. Og bare la oss ta den kommunen som vi snakker om her nå, her i kommunen, de går da, vil gå glipp av titalls millioner i inntekter neste år og årene etter. Men de får jo noe for aksjene som de kan forvalte på en eller annen måte. Absolutt, men de pengene, det er jo en engangssum. Men nå er det ikke jeg som skal debattere med deg, det er deg, Ove Trellevik. Hva vil du si? Dette er jo helt tullete, for de kan jo putte pengene sine i noe annet som gir bedre avkastning enn akkurat i et kraftselskap. Fordi at de vil fortsatt ha grunnrenteinntekt til kommunen, de vil fortsatt betale selskapsskatt til staten, de vil fortsatt betale naturressursskatt til kommunen, det skal fortsatt betales konsesjonsavgift til kommunen og til fylket, og i tillegg så skal kommunen ha rett til å kjøpe 10% av vannkraft
kraften til kostpris, helt uavhengig av hvem som måtte eie kraftselskapet. Så dette er jo bare rent tøv og oppspill for Arbeiderpartiet. Vil Arbeiderpartiet foreslå å endre den grensen i Stortinget nå? Det har vi ikke snakket om, men det som er bekymringsfullt, Trellevik, det er at stadig flere av høyrestyrte kommuner går ut og vurderer å selge sine kraftaksjer. Og de argumentene om at man må ha mer mangfold, altså en sterkere aktør enn staten, fylkene og kommunene til å være med å bygge vår felles infrastruktur. Det, altså, men du hørte jo han sa at de bare ba om mer penger, de kom aldri med forslag om å investere for nye turbiner, hva vet jeg. Et godt eksempel herifra, så vi har et selskap som heter Eviny her i Bergensregionen, og de skal investere for flere titals milliarder kroner. Og de har varslet eierne sine, kommunene, at utbyttefesten er slutt. Det kommer til å bli mindre utbytte i fremtiden, altså mindre inntekter til kommunene. Nettopp fordi at de skal bygge veldig mye vindkraft, veldig mye sol, og forbedre vannkraften sin. Så utbyttepotensialet kommer til å bli redusert i mange kommuner. Og da er det ikke unaturlig at det kanskje en kommune tenker det at det er jo egentlig eldreomsorgen vi skal være bekymret for. Det er skolene og ungdommen og barna våre som vi skal være bekymret for. Det er kanskje ikke kraftselskapet er det viktigste oppgaven til kommunen å være bekymret for. Det som er viktig er for tilrettelegget for kraft i kommunen, så er det kanskje andre som kan eie dette. Manu Hosseini, til det poenget som Trellevik hadde, hvorfor ikke da gå inn for å regulere den brøken av hvor mye som kan eies privat, ned til fra 30% til noe mindre, hvis dere er reelt bekymret? Altså, det vi er bekymret for, det er at stadig flere kommuner nå velger å privatisere sine eierandeler. Jeg tror at det å ha den grensa, det er en viktig sikkerhetsventil, for at ikke Trellevik og hans kolleger skal få... Du vil ta den lavere? Nei, jeg tenker at den grensa er laget av en god grunn, og min bekymring er ikke bare på grunn av disse to, eller denne kommunen og Fredrikstad kommune som vi nå nylig ser. Det er fordi Høyre også nå vurderer å privatisere Statkraft dersom de vinner makta neste år. Det er helt feil. Er det feil, Trellevik? Ja. Vi ønsker å dele Statkraft i to. Vi vil ønske å sikre vannkraften på norske hender med å ha det i et eget selskap, hvor eneste jobben er å produsere utbytte til den norske stat. Da gikk små kommuner til Statkraft. Da ønsker vi å ha den nye fornybare satsingen som havvind og sol og landvind og sånt, og utenlandssatsingen i et eget selskap. Og der kan det gjerne være andre investorer med jobb, men vi er nødt til å sikre gullkalven på norske hender, og det gjør vi i et eget selskap. Og Arbeiderpartiet har jo selv gjort dette, men Tonje. Rita Ottavik, hvor står du i spesene? Jeg skulle til å si, er det bare Høyre som alltid vil selge? Nei, det er jo Arbeiderpartiet som kom på ideen, og vi har adoptert den til Statkraft. Ja. Dere, takk skal dere ha. Vi sparer den konfektbiten med Statkraft til neste gang. Ove Trellevik fra Høyre med oss fra Bergen, Mani Hosseini fra Arbeiderpartiet. Takk.